Okej. Du måste vara med mig. Okej. Okej. Det där är en matte som jag inte känner till. Marielle? Jag ser bara där. Hon står lite kleint på mig nu. Jag ser ju bara där. Nej, stoppet igen. Jag stoppet igen. Nei, jeg tror ikke stoppe den. Jeg tror vi filmer. Gjør vi? Vi satser på at vi filmer. Ok, så hva gjør vi nå? Nå venter vi på bagasjen vår. Ja, jeg håper at den kommer. Tenk om vi har mistet bagasjen vår, da tror du det er kjent? Nei, vi satser på det. Ja, Marte, jeg håper jeg får flere sånne takeover i løpet av turen da. Fordi jeg har lyst til å være mye med i YouTube-videoen din. Og jeg håper jeg filmer nå, men jeg er ikke helt sikker. Så ja. Jeg kommer med flere oppdateringer senere. Ja. Fullt og godt. Låt sova. Låt sova. Det blir veldig klein nå, så jeg tenker at vi står der.